Fredagen! Det er lenge siden jeg har lagt ut noe på fredagen nå. Men jeg har ikke vært i form, hverken her eller resten. Så det har vært i ustand. Men jeg sitter da med en sånn liten kassegitter da, der jeg sitter og ser på TV noe her da. Så jeg har sett på Outlander. Det synes jeg er artig, vet du. Det har vi både science fiction, fantasy, highlandere, pirater, cowboyer, indianere, og husmorporno på en gang. Det verste er at det er mest kvinnfolk som liker noen serien da, hovedsakelig. Og de sier, nei, jeg liker ting som skjer i nåtida, og jeg liker ikke sånn science fiction. Ja. Nei da, her er det både science fiction, fantasy, og cowboyer, og indianere, og Gud vet det, har ikke måte på en gang. Ja, nei da, han Jamie er vel så kjekk i kilt da. Så kilt jeg også. Men, da satt jeg med kassegitteren min, og fant spilt i noen ting, og så sa jeg, dæven, at dette her hadde jo vært en sånn der ordentlig tøff creator-aptelåt, da. Så tenkte jeg, da har jeg laget noe kitash metal, da. Men, det ser ut som en uheld, faktisk, så har jeg laget en ordentlig brutal black metal-låt, da. Så. Tenkte jeg skulle spille inn og høre hvordan det ble. Og hvis det ble bra, eller hvis det ble kult å høre på, og det er noe å bygge videre på, så deler jeg noen videoen her nå. Hvis ikke, så får du aldri sett dette her, og jeg bare sitter og prater tull med meg selv, som ingen får høre. Bortsett fra Olaf, da. Fint. Ta en liten en. Skål da. Se hva det blir til. Jeg synes det var litt pent igjen da.